Hei sann! Er dere på jakt etter renseanlegg? Det kan vi i Sandnes Maskin hjelpe dere med. Sandnes Maskin forhandler og leverer Kingspan mini-renseanlegg i Rogaland og Vest-Agder. Med en godt etablert bedrift med et godt renommé. Sandnes Maskin er i dag ca. 10 ansatte, der alle har stor kunnskap og et sterkt engasjement i det vi har drivet på med. Vi har anlegg som passer ditt behov, om det er stort eller lite. Om du bare trenger et grovvannsrenseanlegg, sånn som dette her. Dette anlegget blir brukt til hytter. Det har ingen bevegelige deler, enkel vedlikehold, enkel installasjon og montering. Trenger du et minirenseanlegg til hus eller hytte, kan biodisken være det rette valget for dere. Denne modellen er solgt i Norge siden 1979, og er fremdeles det beste du kan få på markedet. Biodisken har funksjoner som rask montering, alt i en tank, tilpasset norske forhold og ha et lavt energiforbruk. Eller et anlegg som BioSafen. Dette anlegget er rimelig anskaffelse, har lave monteringskostnader og et stort slamvolum. Anleggene våre er miljømessig effektive, driftssikre, kostnadseffektive, og er godkjente løsninger for dine avløpsbehov, både for bolig og hytter. La oss ta en titt på dette renseanlegget, som er 20 år gammelt. La oss bli med vår egen servicemann på oppstart av et nytt minirenseanlegg. Anleggene våre trenger service 2 ganger i året, og dette fikser vi i Sandnes Maskin. Er du på jakt etter minirenseanlegg? Ta kontakt med oss i Sandnes Maskin. Vi kan renseanlegg.